dønninger, det er ikke noe mer vind. Nei, det er ikke noe vind her, men det er masse dønninger. Oi, det er deilig. Ja da, så der er støtt foran oss, der skal vi. Så er det et fantastisk landskap i til hver tid da på styr på skyde her. Støtt, gjestehavn. Flott havn, veldig godt beskyttet. Ligger oppe ved en nydelig øy som stikker opp av havgapet Kunna. Her på Støtt så er det ca. 20 gjesteplasser på bås. Med alt det man trenger av servicebygg og tilkant til dusj og vaskemaskin. Hei Marit. Ja, hei. Hei. Hei igjen. Hei igjen. Ja. Nå er vi på Støtt. Ja, Støtt. Ja. Forblåst, vakkert sted. Ja, det er det. Det var fint å la oss hit da. Ja. Åh, i dag har vi virkelig fått oppleve litt mer sjø da. Dønninger og... Ja, det var deilig. Føler at man var litt på havet. Ja. Ja, ja, virkelig. Nå skal vi inn på en restaurant som skryter på seg og prøve å bli Helgelandskystens beste fiskerestaurant. Ja, vi sier så. Hvilke forventninger har du til det da? Nei, da får jeg store forventninger. Et nydelig måltid. Ja. Det lover godt, Marit. Marit. Ja? Nok en gang. Ja. Hva skal vi si? Nei, jeg blir stummende. Vi detter inn i dette stedet her, og middagsserveringene er over. Kokken bare snur seg rundt og lager en egen rett hos. En egen spesialpakkelav. Ja. Hva mer? Og nå har vi fått noe veldig godt i glasset. Så vi har fått et eget rom. Dette er det gamle postkontoret, faktisk. Det er et... Ja, vi ler fordi det er jo disse overraskelsene. Det er et engelsk uttrykk som heter serendipity. Og det er liksom når det kommer en sånn helt uventet overraskelse. Dette stedet her var jo. Det var jo bare, ja. Er det mulig, sier jeg bare. Ja. Ja. Støtt, bryggen Støtt. På Støtt. Bodøhavn. Vi kom hit nærmere midnatt etter et fantastisk salas over Saltenfjorden. Lite vind, lite dønninger og fullstendig ro. Og da var det egentlig litt nedtur å komme hit til Bodø, og det var en feststemt by. Koronatiltakene er lettet og folk er ute og fester, men det er en litt brutal overgang. Det er noe med roen man får ut på sjøen, og rytmen man får gjennom bølgene som setter meg i en slags transe. Og da har jeg ikke lyst til å være i en by som dette. Men her skal jeg være i 2 dager. Marit skal mønstre av i morgen. Jon Ketil og Tina kommer ombord, og det gleder jeg meg til. Da skal vi seile sammen en måned og begynne salasen nedover mot Oslo.